Kjære studenter, velkommen til NTNU på vegne av Institutt for historiske og klassiske studier. Særlig til dere nye studenter så ønsker jeg å uttrykke en takknemlighet for at dere har valgt å tilbringe de her viktige årene i livet deres med oss. I 2020 opplever vi i større grad enn noen gang i våre liv det at forhold utenfor vår kontroll preger hverdagen vår. Dette var nok mer hovedregelen enn unntaket i tidligere samfunn. I våre studieprogram i arkeologi, klassiske fag, historie, europastudier og kulturminneforvaltning, så lærer vi om hvordan mennesker i fortida forholdt seg til en hverdag som endret seg, ofte brått og uventet. Vi tror at å studere de her fagene gjør dere klar til å prege deres egen samtid og deres egen framtid. Dette er kunnskap for en bedre verden, og vi ønsker dere lykke til med studiene her ved NTNU.